i King James Bibelen Jesus ikke byrjanen og enden, men han byrjanen og endingen. The beginning and the ending. Han ikke the beginning and the end, men han the ending. Hva månen av tog, det har vi ofte hokset om. Jeg vil det hava føreske King James, ikke til å si akkurat lykka som ensko. Jeg trykk vi på ensko, at hun rødt i ødlun loton. Hvis du byrjanen og enden, så enda da vi ter. Men hvis du endingen, så skipa du fire endanon. Enden kommer jøkken til, du her, du ordnar fire hvordan endingen ta skal være. Det endar ikke vi ter. Men du byrjanen, du han som setter alt i gongt, og du endingen. Du han som her, skipa fyrir öllum, at det endar så som du har sagt. Men det endar ikke vi her. Det endar ikke vi Jesus. Det endar omgangen. Men han endingen. Og Jesus sier ikke i åpenberingen at han kommer kjøtt. Han kommer snarlig. Snarlig. Behold, I come quickly. Ikke soon, som Dale Victor sier. Tar sier Jesus enden, så var signa. Og tar sier Jesus kommer kjøtt. 2000 år, det er ikke særlig kjøtt. Men kommer han quickly, som det samme som snarlig, så hendet det kjøtt, ta i det hender. Det er at du kan skappa i 2000 år, men ta det så omsøyer hender, så hendet det kjøtt. Og til just dette skal, 4:15, 2:3 sier til at vi skulle være ombrøyter og i øynene egna blunsje. Det hender og i øynene egna blunsje. Det er så vel.